sammen, og kom oss mye tilbake til en kjapp liten video. I dag så skal jeg faktisk bare fortelle noe veldig, veldig kort. Sorry hvis det litt sånn messed up bakgrunn, men det er bare en liten nyhet som skal komme med, og dere har sikkert lest titelen, som står at jeg skal flytte til Italia! Og ikke nok med det, men dette her nå er et sånt samarbeidsprosjekt med dem som er i Italia, så jeg kommer til å få en vertsfamilie der nede, og som betyr at vi har også fått en utvekslingselev her hjem til oss, så dere skal faktisk få lov til å møte. Hun kommer til å si liksom hei etterpå, men ja, så det er liksom, hun kommer at nå, hun skal være i 3 uker til sammen med meg, og så skal jeg dra ned til Italia i 2 måneder. Som en utvekslingselev, så jeg skal liksom lese mye på egen hånd og sånne ting, og trene litt på egen hånd og sånn, og bo med familien henne. Og når jeg har cirka 1 måned igjen, så kommer hun ned og bor sammen med oss, så oh my god. Det var ganske sånn sykt opplegg, og jeg er veldig glad for at jeg fikk muligheten til dette her nå, så det var egentlig bare det jeg ville fortelle dere, for det er ikke sikkert at jeg har så mye tid til å lage video og sånt da, siden at hun er her, og jeg må være med henne og sånne ting, og jeg kjente ikke henne fra før av, og litt et opplegg gjennom skolen og sånne ting, og rett før jeg drar ned til Italia, så kommer jeg til å dra en liten tur til Tyskland, i Berlin faktisk, med et sånt tysk-norsk jugendforum. Jeg vet ikke helt hva jeg har meldt meg på, for jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre liksom, men jeg tror kanskje jeg skal vlogge den turen. Det er en lang helg, så jeg skal mest sannsynlig vlogge, så da skal dere få være med. Så det var egentlig bare det jeg ville si, og jeg håper for å lage noen videoer, men ja, så dere kan også få lov til å se henne hvis dere ikke har fulgt med på sånn Instagramen min liksom. I can make space for you. Hey. So, you have to sit like this. So this everyone is my Italian exchange student. You can tell your name. Hi, I'm Katerina. And I'm the Italian exchange student. Yeah, so she's the one living with us or staying with us for 2 months. And I will stay with their family for 2 months. And I'm really excited to go to Italy and meet her family. And yeah, you're gonna have so much fun. Yeah, I think so. Like Italy. I love Italy. Who doesn't? So this was everything for this video. Nå må jeg liksom bare snakke engelsk fordi hun er her, bare sånn dere vet det. Så jeg kan avslutte på engelsk. So I hope you enjoyed the video and make sure to give it a thumbs up and subscribe. And if you have any questions about this exchange student thing or the Germany thing, so just leave me a comment down below and let me know what you think or if you have any questions. So yeah, subscribe to my channel and I'll talk to you later. Bye! Bye.